1. januar 1909 ble Haugesund Elektrisitetsverk stiftet. 10 år senere ble Haugesund Hall Øens og Karmøys kraftselskap godkjent i statsråd. Begge selskapene ble eid av kommunene og utgjør ryggraden i det som i dag er Haugaland Kraft. I årene fra 1909 og fremover til etter 2. verdenskrig ble det jobbet mye med utbygging av infrastrukturen og samtidig skaffet langsiktige rettigheter til vannkraften i regionen. I 1936 ble Haugesund Hall Øens og Karmøys kraftselskap oppløst, og Karmsund Kraftlag ble stiftet. I 1994 ble det som da ble kalt Haugesund Energi omgjort til aksjeselskap. Vel 3 år senere gjorde Karmsund Kraftlag det samme. Veien var rydda for en stor fusjon mellom selskapene, og i 1998 så Haugaland Kraft dagens lys. Haugaland Kraft er en pådriver innen næringsutvikling, og med sitt unike eierskap også en arena for politikere på tvers av kommunegrensene. Gjennom sitt eierskap i Haugaland Kraft har kommunene sikret seg både en forlengelse av rullebanen på Helganes, men også startet utviklingen av Gismarvik næringspark. Den viktigste ressursen til Haugaland Kraft er likevel de som gjør jobben med å utvikle selskapet hver eneste dag, nemlig de ansatte. Gjennom en serie på 10 programmer skal vi følge hverdagen til noen av de som har Haugaland Kraft som sin arbeidsplass. Velkommen til første episode av En kraftfull hverdag. Haugaland Kraft får i hovedsak sine inntekter fra 4 forskjellige primærområder. Kraftproduksjon, nett, marked og fiber. Kraftproduksjonen skjer gjennom egne anlegg som i Litledalen i Etnefjellene, eller gjennom eierinteresser i andre anlegg som for eksempel Ullaførre. Nettleien utgjør en vesentlig inntekt for Haugaland Kraft. Den er fastsatt av NVE for å drifte strømnettet som finnes i Haugaland Kraft sitt område. Salg av strøm til kundene utgjør også en stor del av inntektene. Både til private, offentlige og næringslivet. Inntektene i fiberdivisjonen er voksende. Denne divisjonen tilbyr blant annet TV, internett og telefoni gjennom Altibox. Tilsammen genererte dette inntekter i 2010 på 1 milliard 155 millioner kroner. Vi skal rett og slett drive med noe som heter forsterkning nå. Vi skal strekke en ny ledning for å avlaste da, på fint den gamle. Thomas Ueland jobber som montør i Haugaland Kraft. Han har nå jobbet 8 år i firma. Sammen med arbeidslaget sitt er Thomas i dag inne i Tysvær for å øke kapasiteten på en gammel strømlinje. En jobb som krever 2 arbeidslager sammen om monteringen. Så da skal vi strekke 4 spenn med noe som heter 95EX. En svære pølse av en kabel. Og den skal vi koble den linjen som går til høyre for oss på da. Så det er vel egentlig store trekk det vi skal gjøre. Før selve jobben kan settes i gang, må Thomas ta arbeidslagene gjennom en risikovurdering av oppdraget. Og så skal vi klatre opp i høyspent mast i dag. Men da skal vi legge ut strømmen. Men det er jo et faremoment da. Så der tar vi et steg for steg der. Så da trenger jeg bare signaturen og deres ord. Arbeidslaget har gjort mange jobber av denne typen tidligere, og alle er kjent med arbeidsoppgavene som må gjennomføres. Nå setter jeg på et badunegg for å isolere en del av badunet fra hverandre. Tilfelle linjen skal komme i kontakt med den. Hvis vi ikke hadde hatt dette egget isoleret, så kunne vi fått spenning ned til jord. Vi får en jordfeil. Det nytter ikke å ha høydeskrekk når du jobber som montør i Haugaland Kraft. Skal du gjøre noe, Kenneth? Spenningsprøve at vi har tatt den rette kursen. Så det stemte det. Ja, det stemmer det. Går over rett det. Da er det greit å ringe til det befalte jordet. Min jobb det blir å få suttet på plater til Berduna. Og platene setter vi på for at veien den spiser seg inn i mast da, etter lang nok tid. Så da blir det å båre gjennomgangsbolter til linjer som kommer, samtidig å sette på baduner og plater. Så det er min jobb. Så er det å
og sette på en trinsa som skal stå her. Sånn at når vi strekker inn linjer, så bruker vi kranen til hjelp til å holde og dra inn linjer. Så det blir ikke alt for hånd, men da gjør vi det enklest og best mulig. Nå skal jeg i et møte. Vi holder på å planlegge en kundekveld. Gunn-Margret Lassesen sitter i ledergruppa i Haugaland Kraft. Hun er divisjonssjef for avdeling marked, en stilling hun har hatt siden 2007. Det er en veldig kjekke jobb jeg har, for her får jeg gjøre veldig mye. Jeg er jo ansatt som divisjonssjef marked, som egentlig er bare et annet ord for det som har med alt på marked, altså markedssjef, å gjøre. Og jeg har ansvar for sluttbrukersalget, altså den strømmen som jeg selger til deg, og som jeg selger til bedrifter. Jeg har ansvaret for kundeservicen, kundesenteret vårt, avregning og måling, altså fakturatjenester, måletjenester. Alt dette ligger inn under marked. Men jeg gjør ikke alt selv. Jeg har heldigvis gode folk med meg, og seksjonsledere som har da hver sitt ansvarsområde. Hei, hatt en fin helg. I dag skal Gunn-Margret i møte med andre i ledelsen i selskapet. Hun planlegger en kundekveld og ønsker innspill fra de andre i ledelsen. Og vi ser på kundesenteret at det er veldig mange som ringer inn og stiller oss spørsmål rundt dette her. Jeg tror det er et behov ute blant våre kunder om å få litt mer kunnskap om hvordan strømmarkedet og dette med nett og nettleie henger ihop. Det er jo litt, litt nye tanker og nye ideer at vi inviterer kundene inn til oss. Ja. Så jeg er jo veldig spent på hva respons vi får og hva vi, ja, hvor mange som kommer rett og slett, ja, på et sånt arrangement. Så det medfører at vi åpner oss litt mer i forhold til kundene. Så vi har jo fått litt signaler på at vi er jo litt sånn, kanskje litt sånn lukka. Dette er jeg spent på. Ja. Jeg tror det kan bli bra. Ja, og jeg tror i alle fall det er verdt forsøket. Og om det kommer 10 eller om det kommer 100, så har i alle fall de som kommer fått lov å stille oss spørsmål. De har fått påfyll og forhåpentligvis kunnskap om dette som er veldig vanskelig. Så jeg har i alle fall veldig tro på denne måten å nå kundene på. Har du noe sånt? Kan du komme inn og se litt på en ting? Robert Svaneland er ansatt i avdelingen som tilbyr fiberoptiske tjenester til mange husstander og næringslivet i regionen. Svensken er ingeniør og har vært i selskapet siden 2006. I og med at vi er ganske få på avdelingen, så får vi øve med veldig mye. Så vi gjør både de tekniske tingene og sender ut montører på feilretting og får med om innkjøp og alt mulig egentlig. I dag har Robert oppdaget at hastigheten på en nettlinje på Sør-Karmøy er litt lavere enn den skal være. Han tar derfor kontakt med sin sjef Trond for å diskutere hva som må gjøres. Jeg ser noe feil. Det er linket mellom Skudnes og Vemyr. Så jeg ser det går en del discards på linken. Har det pågått lenge, eller? Ja, det har jeg holdt på en stund her, så kanskje jeg burde gjøre noe. Jeg tror at du lager en endringsordre på det, og så planlegger du jobben, og så tar vi en gjennomgang på avdelingsmøtet, og så ser vi hva som må til for at vi skal forbedre kvaliteten på linken. Problemet som har oppstått har ikke gjort at kunder har mistet nettforbindelsen, men for å hindre at feilen utvikler seg, må Robert ta situasjonen opp på neste avdelingsmøte for å finne ut hva de skal gjøre. Vi går rett på endringer i dag, på grunn av at Robert har oppdaget en uregelmessighet mellom Skudnes og VEA. Og så satser jeg på at vi gjør det førstkommende tirsdag i servicevinduet, sånn at vi får tatt den ned kjapt. Det er ca. 500 kunder som er berørt der, men jeg synes at vi må agere på den, på de feilene der. Ja, det er interfacet her som melder om feil. Oh, ja. Så da har jeg lyst at med vaska hela det strecket här. Då planlägger jag det idag, sen genomför jag det på natt till tisdag. Jättebra. Nästa vecka får du bland annat vara med när Robert ska ut på nattjobb och när Thomas-gängen fortsätter arbeta med en ny linje till Sverige.